Møt Philip Ostum, 16 år og ny sjef I speakerboksen på Lerkendal. Norges yngste speaker. Ja, de ser det. Rosenborg Markklubb og Norges Fotballforbund ønsker hjertelig velkommen til Eliteseriekamp på Lerkendal mellom Rosenborg og Sandefjord. Philip ble oppdaget av Rosenborg på Frøya for 5 år siden. Da var han bare 11 år og speaker I en oppvisningskamp. Siden har han holdt kontakten med RBK, og I høst ble drømmejobben til virkelighet. Det blir lagt merke til I kompisgjengen. Jeg synes det drittøft. De vet jo hvor mye, mange timer jeg har lagt inn, og hvor mye jeg har offret for å nå speakertoppen, I stedet for dem som jeg har offret for å nå Premier League som spillere. Så. Jeg har jo offret, I stedet for å være med kompisene mine, så jeg har suttet og vært speaker på 11-årskamper og sånne ting. Rosenborg her på 3-2-0, skåring nummer 22, Stefano! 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 Rosenborg betyr alt for meg, og jeg har jo følt dem siden jeg var en liten gutt selv. Og aldri har jeg vært på så mye kamper som jeg gjør, så jeg får jo sett kampene. Live, det var bare bonus. Debuten kom mot Tromsø, men nervøs var han ikke. 16-åringen hadde nemlig helt andre ting å tenke på. Jeg var vel mer nervøs å kjøre opp. Det gjorde jeg uka før, så jeg fikk jo noe skjønneprekene hjemme til at det her var ikke vanlig å være mer nervøs for å kjøre opp enn å snakke for 10.000 vis. Una, dos, tres! Rosenborg legger på til 3-0! Skåring med nummer 11! Nå skal det feires med å øve til spanskprøve. Ny rekord også, for når jeg har spiket så er det den største antallet publikum vi har hatt så langt, så det går bare en vei, og det oppover.